Rotta, en skapning mange av oss ikke har særlig masse til overs for. Den lille gnageren har levd sammen med oss I lang, lang tid og kanskje mest kjent for å dra med seg den grufulle svarte døden til Bjørgvin I 1349. Og myta sier at det like mange rotta som mennesker I New York City. Det har til og med blitt laget skrekkdokumentarer om det versle dyret. Sett dårlige rykte til tross, gnageren har gjennom årene utviklet seg til å bli en habil jeger og leve ikke bare av søppel og kloak. I Australia ble denne krabaten fanget på film da den inkasserte sin fangst. Her ser vi en såkalt vannrotte som har fanget en fisk langt større enn seg selv. Imponerende, absolutt, men fremdeles ekkelt.